Ja, du skriver du også, ja. Ja. For egen del, først og fremst. Men... Ja, det er jo det, så... Skal vi se. Da mangler vi en i pen. Ole Petter, eller? Nei, jeg kommer faktisk inn opp. Åh, god kveld, Ole Petter. Da er... Jeg har tatt 10 minutter omtrent å starte sist. Det er helt... Jeg er flinne nå. Ja, så bra. Du har 2.20 på deg, så det er god tid. Ja. Er det vanlig specialized med Aero? Eller ja, det er plattur det. Og så er det ikke beste tredjemann i mål, det er vanlig poeng. Ja. Så alle får poeng. Kjenner du løypa, eller? Ja, jeg har syklet noen runder, ja. Det er uten sånn 8-tall nå, det går liksom ytterkanten, jeg skjønner. Jo, stemmer. Ja. Hva var det du sa, var det specialized? Mens med DPS Vist platehjul. Det disker 1000. Bench S-Works. Ja. Og så har jeg DPS Vist, D-Cut 62. Eller 1000, er det ikke det den heter da? Eller ja. Det er platehjul. Platehjul. Ja. Jeg tror det er lett at du er like rask, men ikke lettere. Det er ikke så mange hundredeler i forskjell, det er uansett, tenker jeg. Nei, ikke her. Ja, det er et minutt igjen. Vi får passe på å si været på ballen. Vi får lure dem opp i front, nedover. Ja. Det var du dataene til de andre closed by riders i Tåsvårene. Ja. Jeg har tatt opp det første gang jeg testet med det, så blir det spennende. Jeg fant ut det forrige runde, men jeg ønsker egentlig bare å ha med laget mitt, med mindre du har fjernet de. Ja, det er begrenset hva vi får ut av det, med mindre vi tenker en strategi rundt det. Input etter hvert, ja. Kan du se hva de ligger på nå? Nei, det får du ikke gjort før de starter. Kom igjen da. Våken. Jeg er med Fires også. Det var bare fordi at det var noen som laget over litt. Det blir usynlig. Det er noen som vet godt du får power-ups. Jeg har fått den allerede. Jeg går. Det er hvor mange ganger per runde. Vi tipper deg to. Se på høydekurven og kartene er oppe. Høres på hele seg to som er vennere. Per runde så er det 3 runder. Ja. Det er 2 bakker med litt røkk i, ellers er det jevn stigning, ikke sant? Jeg sier det sånn. Det er nesten bare ene med andre. Altså, den korketrekken, ja, det startet å sykle andre veien opp, den der korketrekken, noen stikker. Ja, stemmer. Så det er ikke veldig mye kneik opp dit, altså. Nei. Men den før, den er litt bra. Ja, det er en breakaway i brain, altså den måler. Ja,
bra, eller hva det heter. Ja. Breakaway bra. Ja, for det er vel ikke målet, det er noe, det er jo en spørsmål. Nei. Ja. Men ned fra korketrekkeren og inn i neste bakke, kommer bakfra der, og jamt oppover. Det er et fint sted å prøve på nå etter hvert. Spent på han der gardiner, ass. Det er han som er sterkest av de. Nei, jeg synes bare navnet var så pent. Ja. Det er ikke fine gardiner, ass. En som kastet, og en av våre, kanskje. Nei, det var det ikke. Det er veldig feil sted å ghoste på. Det er sånn skygge. Arne går rett med ghost. To ghoster. Arne går rett med ghost. Nei, ser du skygge igjen? På asfalten. Det er sånn skygge som får sånt. Men altså, hva skal han ene duden gjøre alene? Det er tre runder. Nei, Arne gikk jo etter. Han skal gjøre nummer to snart. God i gang. Skal vi følge med hele gjengen nå, kanskje? Ja, nå er det vel gøy å være med på kallaset. Ja, hun ser det, kan du bare fortsette. Det var rent, Ole. Det kan tråd. Han har styring. Han foran. Nå har han slått av, tror jeg. Nei, ikke helt. La oss ligge sånn. Ja, han brenner alt ut sånn. Han har jo ikke noe. Snart første bakke. Høyre, venstre siden som kommer, så kommer bakken. Han får jo en ny power-up på toppen, ja. Så han har en ghost, tenk litt på. Hvem er ghost han får? Det er meg. Og meg. Det var en liten kick nå i bakken her.
Kommer igjen. Jeg kjører, Roger. Nei, Robert. Kommer igjen etter da. Arne kommer opp, Robert. Ja. Litt seg, Arne. Jeg er for tett bak, Arne, for å... Ja, den snakket opp. Da jeg mistet en rytter. Herlig. Det er en styrke. Gipper fast i med siste mann. Ja, han følger han. Ja.
Ok, kongevei. Nei, ikke her heller, i hvert fall ikke første runde. Jeg har droppet en da. Ja, jeg har droppet bak. Han er ute. Ja, jeg synes det plutselig begynner å gå riktig sakte. Det er en som er galt nå. Ja, det var. Å nei. Ja, så bra. Det var ikke oppfarten litt. Men jeg tok den ikke. Ja, du ville ha den opp i front, ja. Ja. Det er lurt, det er en fin måte å bruke gått på hvis man... Han lå i front, og det var ganske klart når jeg seilte forbi og brukte Ghost at han så det. Så han så det, ja. Nei, da, men det ser ut som de har litt rammet punch. Ja. Jeg har kjørt veldig bra så langt. Ja, slutten er jo etter en oppoverbakke med. Så... Han splatt så ut til å være den som hadde grønne tall over hele fjøla, og være den jeg trodde var svakest. Han er med. Ja. Ja. Han er nok mulig å kjøre av neste. Jeg mener han er en veldig ny rytter. Kom henne. Mye luringer. Og spørsmål hvor stor gruppe de har å ta, eller nei, vi har vel ikke lov å ha mer enn, hva er det, 50? Nei. Ser ut som han har prøvd å få et lite håp om å ta seg igjen bak her, men han tar jo ikke innpå. Ja, ett sekund. Han må jobbe veldig hardt, så det kjenner seg aldri, eller går aldri. Nei, du detter jo av igjen med en gang vi kjører litt. Kommer til å bli kjørt i bakken, ikke sant? Da bare, er det 10 sekunder i sekken på hver av de bakkene igjen. Men denne gangen har jeg Aero-hjelm. Jeg har ikke Ghost. Jeg er Ghost. Arne er også Ghost. Men jeg har ikke tenkt å stikke i den bakken her. Da ligger jeg bak dem, og så går jeg heller på en rettur, hvis det er mulighet. Ja. Så er det klart. Eller så er plan B-en min, den er veldig klar, det er spurt. Så det er... For da er det best. Så prøve å ta Anders. Ja, det gjør det i dag. Jeg kjenner det allerede at det er som du sier, litt troll i jord. Det er Arne som bare loffer. Ja. Bare få litt avstand han bak igjen. Det var en som ghostet. Ja, det var to som har ghostet nå. Det var en av dem som ghostet. Ja, ja. Jeg ghostet også. Ja, ja. Nei, det var deg jeg så ghostet. Det er to av de foran nå. Her har de to foran. Ja, ja. Det er tre. Ibn er Robert. Ja, ja. Det er splash i front, ja. Det er så. Ikke så svak som du så ut da. Kommer igjen.
Petter. Strategien er å sende ut en og en mann. Det er hjelp. Ta min. Det er to som henger litt. Det er helt den bak. En til av. Fortsett å kjøre. Her skal vi få fordel. 5-3 foran. Det er bare fot foran. Arne går. Bare at man prøver å holde bak, så har du holdt deg litt for mye. Nei, det er helt bak. Okay.
Hva er farne? Bygger avstand nå. Ja, da skal vi ikke slippe inn. Kjør. Kom bak. Kjempegodt. Ja, det blod på tannen bak. Ja, vi går der inne. Er det hvem som har? En som er i forhånda. Hvor er det markeret? Jeg har ikke sett det. Det er ingenting. Det er nemlig noe fint. Harald jobber med mange meter frem til hverandre. Ja, ja. Det er navnet sin. Jeg kan dro på litt for å holde ryggen. Jeg vet ikke om jeg heller til mål. Da kommer du opp til deg, Arne, eller nærme nok, så ser du vel pulsen hans etter hvert. Han har puls på 155. Nei, 166. Ja. Vi vet jo ikke hva makspulsen hans er. Neida. Man må liksom følge med hele tiden for å se og forstå det. Han ser veldig godt fra. Det er 10 sekunder bak. Ikke slipp han opp igjen. Ikke slipp han opp igjen. Kjenner dere det? Ja, jeg gjør det ganske rolig her. Jo, det er 6 sekunder bak, ser han bak. Jeg må ikke slippe han opp igjen. Oi. Hei sånn. Ja. Jeg slapp en til nå. Halve tre. Da er det en. To. Kan jeg at de kjører sammen og kommer opp da? Eller kan de gå på? Tror han slipper seg ned for å tøve opp. Ja, det spørs. Fortsett å kjøre. Kjøre igjen, Berger. Kjøre hjem på vi tre bak her. Så det går bra. Det er strengt av 4. Det er vi. Da er det straks 10 i 11 sekunder, det er bra. Ja, vi samlet bak her, Arne. Ja. Han som går bak deg, han er sammen med oss. Igjen. Jeg følger deg tre bak oss, så kan deg ta 1-2, og det gikk jeg litt til å vinne. Ja, ja, det kan. Splash en gang, også bare kjøre igjen, takk.
skal vi kjøre noe lavtempoaktig? Splash før tar jo han opp. Nei, jeg tror ikke de kommer opp hvis de ligger fra noenlunder. Vi har 10 sekunder. Bare hold de der. Ikke kjør nærmere meg. Han har lange gardiner bak meg. Jævla to kroner. Det er bare en som gjør det. Er det så? Nei, jeg venter. Det er plutselig 8 og 11 sekunder på siden. Det er nok litt, litt seire enn hva det gjør. Han venter nå. Litt dødens posisjon, det er ikke så veldig mye vi kan gjøre hvis de ikke er sterke nok til å gjøre det sammen. Det er som sagt, de kan få andre og tredje dem nå. Og det gjør vi ikke det. Nei, nei, nei. Dette har vi kontrollert inn, i hvert fall jeg har gjort det litt i bakgrunnen her. Han gjerne har falt bak. Ja, det er så god. Det som går. Takk, Anders, det er bra. En så god stå. Det er Hoppa opp rett til bunchen, så ja. Var det Er det hvem som har noe å kjøre med da? Har du lyst til å prøve? Jeg har ikke noe å kjøre med. Jeg venter på slutt. Jeg har ikke det. Blir det. Hvis jeg henger med. Jeg blir med de to. Markerer de to. Det fremste man har de. Thank you.
Gardinen slipper. Hold trøkk, gutter. Han blåster. Distanse til han nedover. Mot en, som andre og tredje. Kom her, Robert. Herlig. Hva er det? Trollene. Jeg er glad jeg slapp å spurte alt. Å fy faen. Herlig, Ole. Det var vittig kjørt, Arne. Ja, det var fett. Okay. Vi starter resten av gruppa for Maste. Takk for det. Jeg var litt spent på om jeg hadde kommet av gårde der. Jeg hadde liksom spent på meg det som et punkt hvor det kunne være mulig. Får... Kjennes ikke ut som jeg har spart noen ting. Nei. Jeg skal opp og ned her, vet du. Snittvatten er jo helt til å le av for min del. Kjører jo, så skal jeg opp bakken og sånn, pokker. Ja, gjør det. Jeg synes det var lang. Men det ble en kontrollert seier, da. Ja, det ble veldig bra etter hvert når vi fikk satt av både 1 og 2. Da var liksom... Da har de veldig få stille på. Ja. Å kjøre seg opp til Christian på slutten her, altså... Så jeg at den ikke launchet noe hjelm. Jeg hadde kanskje tenkt at den hadde brukt den siste poweroppen for å ta oss igjen. Så jeg hadde hjelmen på oppløpet. Nydelig. Nei, jeg sparte den, eller brukte den der... Ghosten for å gå frem til deg første gang. Jeg måtte bare opp. Jeg kom helt bakfra. Jeg hadde 300 draft inn i bakken. Så når du suser forbi da, så får du den så billig. Billig. Det var billig den luka jeg fikk også. Ja. Jeg timet veldig bra og fikk god fart bak. Bakfra feltet. Lånte seg hjelmen og bare sklei ifra. Så det var liksom, jeg trengte ikke oransje tall. Det var bare å skli av gårde. Ja.
Ja, han vant det. Han tenkte før de så at du hadde 10-15 sekunder. Ja. Og så, når han gikk etter, så fikk han plutselig nedover bakkene. Og da sliter han med å holde unna oss. Veldig lenge. Det går litt på syken hans. Og da ga han opp, tror jeg. For det er ikke så lett å ta på meg nedover, heller. Nei. Det er det ikke. Ja, sånn så var det jo gull timer og dårlig timer. Prøve å starte en ting, ja. Nei, det ble gøy. Men vi kjørte jo med de kortene de hadde, da. Vi ble slitne, da. Vi kjørte aktivt. Vi prøvde jo å titte ofte og markerte, og det var ordentlig ritt. Absolutt. Jeg tenkte litt om hele veien at jeg skulle prøve å slite dem ut i de to små bakkene hver runde. Prøvde ikke å få noen mer. Jeg hadde ikke klart å tatt meg høy vatt. Det er liksom 10-15 sekunder opp mot spurtfatt flere ganger. Det er jeg jo vant til som spurtløp. Jeg kjørte motsatt, Anders. Jeg tenkte at de knerkene kan kjøre så billig som overhovedet mulig. Ja. Nei, jeg sveia litt for mye. Jeg dro over hele den første bakken på første runden. Det var litt lenger, kjente jeg. Ja, jeg kjørte meg opp på deg der. Der fyrte jeg litt. Der var den første runden. Ja. Ja, det var bakken nummer to, det. Det var to barn på første runden, ja. Denne rundingen. Neida, men